Shut up and sit down. Ja, velkommen til Redaksjon Kaktus. Vi har hatt litt tekniske problemer i senere tid, men vi er straks over dem. Dagens episode kom etter tips fra en venn som heter Per Ørn. Og den omhandler Vigeland. Vigelands manuskript. Vi er på vei til biblioteket for å grave litt. Følg med. NRK, Redaksjon Kaktus. Påstanden Per hadde var at Gustav Vigeland etterlot seg et forseglet dokument som skulle åpnes 50 år etter hans død. Manuskriptet det er snakk om omhandler Vigelands tanker om hvorfor han bygde Vigelandsanlegget som han gjorde, samt hans kontroverser i sin egen samtid. Manuskriptet skulle åpnes 50 år etter hans død. Dette var allmenn viten i hans samtid, men denne generasjonen er så å si dødd ut. Så for å underbygge denne påstanden så måtte jeg finne bevis på at dokumentet faktisk talt har eksistert. Vigeland døde i 1943, så manuskriptet skulle da ha vært åpnet i 1993. Det var stort sett det jeg hadde å gå på før jeg startet å søke. De søkene jeg gjorde hjemmefra på nett var lite matnyttige. Mens det jeg fant som var litt mat i, var det kun tillatt lesning i et nasjonalt bibliotek. Jeg må være inne på biblioteket sine tittnett for å kunne se de avisene jeg er interessert i å se i da. Vel, graving og begynner. En ting er å få tilgang fra biblioteket, en annen er å forstå søkemotoren til nb.no. Det er noe merkelig med søkeparametrene til Nasjonalbiblioteket. Kanskje er det min konspiratoriske tankegang som setter alarmbjellen i gang, men i alle fall så fikk jeg ikke noe særlig matnyttig på mine første søk. Det er mulig å spesifisere søkene i Nasjonalbiblioteket. Først søkte jeg etter Vigelands forseglede manuskript i anførselstegn for å få opp de artiklene som inneholdt ordet i samme setning. Søkene resulterte i nesten ingenting. Rart, tenkte jeg. Men så søkte jeg etter andre ord som jeg kunne tenke meg måtte være med i artikkelen jeg var på jakt etter. Og jaggu kom det flere treff. Og fremdeles kan jeg ikke lese alle artiklene. For noen kan jeg kun åpne i Nasjonalbiblioteket sine egne lokaler. Men ja, jeg fikk allikevel treff. De første treffene skriver seg fra 1945. Da var det Lillehammer tilskuers redaktør Lødrup som har publisert en biograf om Vigeland. Han hadde intervjuet Vigeland før hans død i 1943 og var klar over Vigelands egen biograf. I denne artikkelen sier han at det finnes en biograf som skal åpnes 50 år etter hans død. Dette bekreftes av Nasjonen noen måneder senere. Neste treff jeg fant var fra 1953, i anledningen at det var 10 år siden Vigeland hadde dødd. I Bergen Arbeiderblad ble det sagt om dette manuskriptet. Hva Vigeland selv mente om sin kunst og alle de strider han var oppe i, får man ikke vite før om 40 år. Da skal hans eget forseglede manuskript for første gang offentliggjøres. For dem dypt interessert i fenomenet Vigeland blir dette en spennende lesning dersom de ennå lever. Dypt interessert, og i live i alle fall, det er Redaksjon Kaktus. Neste klipp er fra Lillehammer tilskuer igjen. Den 11. mars 1969 var det 100-årsdagen til Vigeland, om han hadde levd. Og i artikkelen skrives det: han skrev også sin selvbiograf, men bestemte klokelig at han ikke skal være tilgjengelig før 50 år etter hans død. Det er sannsynlig at giganten har sine meget kraftfulle kommentarer om personer og hendelser i sin egen gravitasjonssfære.
Ja, etter de funnene i 1969 så fant jeg ikke flere treff om manuskriptet som jeg kunne lese i biblioteket i alle fall. De andre treffer jeg fant var kun mulig å lese i Nasjonalbiblioteket. Og det kommer vi tilbake til. Ja, etter en tidlig graving på biblioteket, så fant vi ut at det fantes en biograf eller en selvbiograf av Vigeland, eller et manuskript i det minste, som beskriver hans liv og årsak til å bygge Vigelandparken sånn som han gjorde. Siden dette manuskriptet aldri er blitt offentliggjort, så får vi finne ut hvorfor det ikke er blitt offentliggjort. Følg med. Da Oslo kommune i 1921 sluttet den berømte kontrakten med Gustav Vigeland, var dette en oppsiktsvekkende ting i vårt kulturliv. Mot eiendomsretten til alt Vigeland hadde skapt og ville skape, lovte byen å reise atelier og museum for kunstneren og trygge hans arbeidsvilkår. Med årene førte dette fram til Vigelandsanlegget, som skulpturanlegg formet og skapt av en eneste kunstner og enestående i verden i sitt slag. Hva var kontroversene til Vigeland? Hvorfor var det akkurat han som ble valgt til å fylle tomrommet etter jubileumsutstillingen i 1914? Utstillingen som det tok 2-3 år å planlegge og bygge, var kun oppe i 5 måneder for så å bli revet. Hva sier det om gammelagers nøysommelighet i trange tider? Var det at han ble gromet av byens besteborgere for å forme Oslo til hva byen er i dag? Eller var det hans higen etter vakre unge kvinner som han bytta ut når de ble eldre? Var det barn han fikk utenom ekteskapet? Var det hans meninger om samtidige kunstnere og annet fint folk? Eller var det hans flørt med nazistene? Nazistene elsket i alle fall Vigeland, og de fikk jo bygd broparten av Vigelandanlegget under nazistyrte Norge. Vigeland ville til og med ha Hamsun til å skrive til sin venn Hitler om å få kanoner i parkanlegget for å beskytte hans kunst. Men alt dette er jo kjent mens han fortsatt var i live. Så hva kan det forsegla manuskriptet inneholde? Jeg tok kontakt med Vigelandsmuseet for å høre om de kunne belyse noe av dette. De ville ikke snakke med meg på telefon, så her er litt utdrag fra e-mailsamtalen. Jeg presenterte meg som Redaksjon Kaktus og sa at jeg hadde funnet beskrivelser av et forseglet dokument eller biograf skrevet av Vigeland selv, som skulle åpnes 50 år etter hans død, altså 1993. Og jeg spør henne etter dette da. Denne kjenner ikke jeg til, det kan jo være dette er erindringer, der han ser på sin egen slekt, den tror jeg ikke er noe hemmelig. Jeg har aldri hørt at noe skal ha vært frigitt i 1993, kanskje høre med Nasjonalbiblioteket. Jeg er veldig ny og er enig at det står lite om øglene i Vikborg. Du vet sikkert at han lagde noe vi tror kan være et dobbeltportrett på seg selv og sin kone Ingrid som står i parken i bronse. Der er han selv øglen, de er i alle fall utrolig fine Unni. Artig med Vigeland som øglemann, han beskrev modellen for øglefontenen som samtidige borgere i Oslo i en artikkel jeg kom over. Hva er det symboliserer da? Deres alter ego? Skulle vært interessant å se hva han mente selv. Det stemmer, ved Oslo kommune har det mest av Vigelands kunst i vår samling, unntatt er barnas arv, ting som andre kjøpte, det Tielska galleri eier og så videre. Det stemmer også at erindringer er upublisert, spurte litt nå og kan kanskje være dokumentet du snakker om, vi har hatt lyst til å se på om vi får til en utgivelse. Men her står det på penger og det må jo åpenbart redigeres før en eventuell utgivelse. Du er hjertelig velkommen til å besøke vårt arkiv på Vigelandmuseet, erindringer er dessverre ikke digitalisert. Men det er 3000 av Vigelands brev, du finner dem på NB, ja, man skulle gjerne visst hva Vigeland tenkte, men det er altså ikke alt man kan si med sikkerhet, Unni.
Erindringer var ukjent for Redaksjon Kaktus, men jeg fikk jo med meg at Veksteiendomsmuseet hadde fått et lite innblikk i hans barndomsminner. Beskriver erindringer hvorfor han designet parken som han gjorde. Hans forhold til okkupasjonsmakten de årene han levde. Reptilmotiver de beskrevet. Hvis de gjør det, så kan det jo være det manuskriptet det snakk om. Hva mulighetene for at Redaksjon Kaktus får et innblikk i disse temaene i boken Erindringer? Med vennlig hilsen, NRK, Redaksjon Kaktus. På erindringer, hvis det den teksten som du snakker om med klausul til 1993. 50 år etter Vigelands død i aller høyeste grad fullt tilgjengelig for alle som besøker vårt arkiv i Vigelandmuseet i Nobels gate 32. Du hjertelig velkommen til å besøke arkivet og se gjennom samlingen hos oss etter avtale. Dette åpnet offentlig og tilgjengelig for alle. Velkommen, Unni. Redaksjon Kaktus takker selvfølgelig ja til et besøk i Vigelandsmuseet. Vi trenger kanskje litt hjelp økonomisk, men vi i alle fall på saken. Med sine 58 bronseskulpturer og 4 øglegrupper har broen en meget sentral plass i anlegget. Området ved broen og dammene hører ellers til de vakreste partiene av parken. På middelalderens katedraler symboliserer øglegrupper menneskenes kamp mot det onde. Vigeland, som i sin ungdom studerte gotisk skulptur, har gitt en moderne tolking av dette temaet. Det ser ut for at vi må til Oslo en tur for å få svar på denne gåta, og flere faktisk. Hva greia? Identifiserte Vigeland seg selv og andre som øgler? Vil manuskriptet noen gang bli åpnet?
Jukser Nasjonalbiblioteket med algoritmene? Skjuler Teknisk museum kunnskap om alternativ energi? Er Oslo et stjernefort? Vips Redaksjon Kaktus på dette nummeret, ding, for å få svar på disse mysteriene. Send oss til Oslo, gi så mye dere klarer. NRK, Redaksjon Kaktus, ut.